Vi tar et eksempel til med komplementære hendelser. Vi har en gruppe med to menn og fem damer. To av disse menneskene skal velges tilfeldig ut. Hva er sannsynligheten for at minst én mann velges? Hvordan skal jeg tenke da? Jo, da setter jeg først opp alternativene mine. Skal vi se hva slags alternativer jeg har. Jeg har dame-dame, og så har jeg at mann trekkes først, og så dame. Og så har jeg at dame trekkes først, og så mann. Og til slutt så har jeg at mann trekkes først, og en mann etterpå. Hvis jeg nå skal finne sannsynligheten for at minst én mann velges, ja, da ser jeg at jeg må velge en av de tre siste her. Her har jeg minst en mann, her har jeg minst en mann, og her har jeg minst en mann. Så det jeg altså må gjøre er at jeg må tenke alle sammen minus dame, dame. Så jeg skriver det på den måten her. Sannsynligheten, den er alltid P, husker vi, for minst én mann, den må være lik 1 minus sannsynligheten for dame, dame. Men hva er sannsynligheten for dame, dame da? Jo, første gang jeg trekker, så ser jeg at jeg har fem damer av sju mennesker, så det vil si at jeg har fem gunstige av sju mulige. Første dama er nå trukket, så da har jeg ikke fem damer lenger. Jeg kan ikke trekke den samme dama to ganger. Så nå har jeg altså fire damer igjen. Og hvor mange mennesker er det igjen når den ene dama allerede er trukket ut? Jo, da er det seks mennesker igjen. Så derfor har jeg altså fire seksdeler. Nå gjør jeg det lettere for meg selv hvis jeg tar og forkorter litt. Jeg ser at 4 og 6 er begge partall, så de går opp i 2, så jeg deler på 2 opp og ned. Da får jeg 4 delt på 2 er 2, 6 delt på 2 er 3. Og så ganger jeg sammen. 5 ganger 2, det er 10, og 7 ganger 3, det er 21. Nå setter jeg altså det 10-21-deler, som er sannsynligheten for dame-dame, setter jeg opp igjen i dette regnestykket her. Så da får jeg 1 minus 10-21-deler. Og nå ser jeg at jeg har jo ikke noe felles nevner her. Jeg har 1 her, og så har jeg 21 her. Så da gjør jeg om den der til å være 21-21-deler. 21 delt på 21 er jo 1. Så det er det samme tallet som 1. 21-21-deler minus 10-21-deler. Hva husker vi i brøkregning da? Hvis vi nå tar teller minus teller, altså 21 minus 10, da får jeg 11. Og så må jeg la nevneren min stå. Så her får jeg altså 11-21-deler. Så det er 11-21-dels sjans for at minst én mann velges. Husk det altså, er du i sannsynlighetskapitlet, og du ser, eller får du et sannsynlighetsspørsmål, og det står ordet minst, da er sjansen veldig stor for at du skal være inne i en komplementær hendelse, og da er letteste måte å ta 1 minus sannsynligheten for det du ikke er på jakt etter. Det var det. Da tror jeg det er på tide å prøve på litt oppgaver.